Bent, kan du være snill og forklare? Dette er da virkemidler til øvelsen Det glatte lag, hvor man skal ligge oppi gummilaken fra kondomeriet. To stykk. Love sheet. Og så skal man det sauses inn. Med glidemiddel. Vannbasert og lateksbasert. Den skal gjennomføres i t-skjorte, kammer-t-skjorte og boksershort. Knær og tær. Og vi skal ha 2 ganger 3 skudd på 100 meter, med pause imellom, så vi må lade. Og så har du må ha egen dameklasse også, da. Vi har vel ingen i finaletaket som er damer? Nei, men egen dameklasse kan du ha for det. Vi kan jo nekte det, så i den forbindelse klasse kan jeg... Hva er... Premien? Nei, hvordan tenkte dette er lagt opp? Dette er lagt opp sånn at man skal ligge og vagle seg opp på en overflate her. Ja. På gummilaken, innsausa med glidemiddel, ja. Med nakne knær, tær og albuer. Og skyte 2 ganger 3 skudd mot hjorten her ute. Og premien er da krutt komprimerer med klitoristikler, ja. Fra Dildre. Rosa. Og tøffe gutter skal få batterileker. Og kondomeriet har sponset, ja. Med glede. Som dere vet, så er skytingen publikumsport. De som har vært så dumme at de har skutt seg inn til finaleuttak, de kan angre nå. Finaleuttaket heter Det glatte lag. Og foregår der inne. Sponset av kondomeriet. Det er sant. Det er sant. Jeg kan lese opp hvem det er som har vært så dum å skyte seg inn dit før. Skal vi de pølsene der? Du må ikke være så utålmodig, du. Alle får. Kryttungen. Vannebo. 11-7. Macchiato. OTS. TRG-22. 350 Remedy Magnum. Blinker. Leon, Kenny. Hei! Denne øvelsen foregår som sagt inne der, og den skjer på et gummilaken fra kondomeriet. Det er lagt i en pen haug, så den ligger litt sånn humping-aktig. Og det gummilaken kommer til å bli sauset godt inn. Eros Essentials. Dette er det glatte lag. Det skal skytes 2 ganger 3 skudd. Altså det må lade. Albuer, knær og tær skal være nakne. Jon, det var masse som albuene her. Ja. Jeg har flere flasker med sifra, jeg går helt ned. Skal jeg til mer? Nei, jeg får det nok. Ikke det greit? Hei! Ta-da! Er det sånn at det er? Hørselen på! Har du tatt om det da? Må du lukke? Knas! Du skal bytte først. Haha. Eller, skytter vi klare? Nei. Åh! Hei!
Det er jo jævlig. Det er jo faktisk en luktilling. Shit, er det klare? Alle hørsel der. Skudd om 5 sekunder. 3, 2, 1. La det en 3 skudd til. Ikke skyt den da. Han likte seg der da. Skudd om 5 sekunder. 3, 2, 1. Nei. Nei. 3 og 4. Nei, ikke 3 og 4. Beklager. 23. Alle ser skrudd av. Nei, jeg vil ha det. Ta det en gang til. Skytter klare. Skudd om 5 sekunder. 3, 2, 1, el. La det 3 skudd.